Alright, god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til videoen. Mitt navn er Fredrik, og i dag så tilbake med det spillet som dere digger, nemlig Steep. Og det er utrolig godt å være tilbake. Så jeg spawnet her, så dere kan se i den, rett utenfor den lille fargerike landsbyen her. Og det er masse blomster i hele pakka her, så jeg lurer på hva i alle dager egentlig som skjer på Steep nå. Så da tar vi i hvert fall og kjører nedover for å da se hva som skjer, for å da melde ved våres fantastiske interesse, som er et så fint ord som det der. Der da, så er det bare å hoppe fram og tilbake og rett ned der, så tar vi utforske på hva i all verden er det egentlig som skjer i den landsbyen her, tro. Hva er det egentlig som skjer her? Det er jeg veldig, veldig kjærlig på å se. Skal vi se, skal vi se om vi klarer å gjøre triks fra den her. Au, ja, backflip, og så rett inn på puben, var det store puben her. Skal vi se, klarer jeg å bytte om til det står. Ja, der står det puben, vet du. Der står det selvfølgelig puben. Så utrolig morsomt, men hva er det egentlig vi kan ta og gjøre her da? Er det noe spennende vi kan ta her? Vi kan ta liksom hopp fra taket og sånn. Nei, ikke sånn superfett, eller liksom gjøre noe mer, enda mer fett da. Så det vil jeg gjerne ta og gjøre. Og nå skjer det nesten med litt sikker nå. Der, masse banner du selv pakket. Ok, så jeg skal ikke si det for å være helt sikker, men det ser ut i alle fall som det du kan gjøre i alle fall en eller annen utfordring. Eller så er det med i pakken til Winterfest, og det var jo selvfølgelig, du vet, den råeste pakken jeg noen gang har spilt da. Spesielt på et spill som det her, for det var jo superrått. Og da er jeg på kaja. Skal du også begynne å synge på en sang fra DDE faktisk? Sånn, det går sånn som det her. Jeg tror ikke jeg skal ta og gjøre det. Ok, men vi tar å åpne mappet, eller vi går på Mountain View. Skal vi ta og se om hva slags muligheter vi har her, for vi spanner jo borte der, og der tror jeg aldri vært før. Her var det masse greier også. I alle dager, basecamp. Oh, en liten challenge også, ok. Ja, jeg er interessert, men det er fairway, kompis, det er fairway. Så da ser vi, score only by riding relief. Åh, fy flate, skal vi bare være på toppen her, eller? Creative line, oh shit, bro. Ok, men det her blir jo spennende da, er det hva? Dette tror jeg kan bli vanskelig, faktisk. Vi skal bare være oppe her, eller? Det som vi får liksom poeng, ja, det gjør vi. Oh damn, oh damn. Dette klarte jeg ikke, dette klarte jeg ikke. Jo, jeg klarte det, hva da, jeg klarte ikke. Vi har alle folk om oss til bronsje. Klarer vi å gjøre det litt annet bedre, så blir jeg veldig, veldig happy for det. Nå kommer vi tilbake på toppen. Der, ja. Så må vi følge etter det her linja her, faktisk. I svarteste for en utfordring. No, no, nei, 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 nei. Jeg klarer ikke å komme oppover der da, jeg klarer jo ikke det. Ja, ja, da får vi gå full freestyle da. Kjører bare rett ned her nå, hoppe der og knelle på. Men det gikk ikke så veldig bra. Men, hallo, hvor fett har det vært å komme her da? Dette blir så fett altså. Dette er så kult. Skal vi se om vi klarer å smelle av noen rålekkere triks her da. Skal vi se. Der ja, oh damn boy, oh damn. Jaha, det her var jo dritnice. More than 2000 points in one jump. Det har jeg gjort før da. Hallo, ja, til og med mange ganger ser det som. Så må ikke komme der og ta den tonen der altså, kompis. Jeg har gjort det mange ganger før. Men i svarteste er noe færre bra fort også. Åh, det her venn, åh, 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 åh. Ikke krasje under der, ikke krasje under der. Jeg har færre så fort nå. Klarer vi å komme opp her nå, klarer vi å komme. Ja da, åh. I believe I can fly. Ok, men la oss se på hva slags spennende ting vi kan ta og gjøre her da. Her så det som noen freestyle her. Vi kan ta og prøve ut den. Reach the finish line. Ok, så det er hele greia. Så vi skal bare ta og reach den. Ja, men det kan jo gå ganske fint, kan ikke da? Wow, ok, det er wow. Dette var en veldig, veldig tett skog. Å, fy flate. Men det skal jo gå ganske bra da. Vi har faktisk 10 på oss, og så skal det under 20. Under 5 minutter, tenker jeg. Det er faktisk ganske lenge, ass. Men vi prøver. Ok, så vi må jo faktisk en god del lenger oppå, hvis vi klarer å komme oss der. For hvis vi drar hele veien her nå, så kommer vi oss bare nedover. Så skal vi se, skal vi se om vi finner en snarve her nå. Snarve for å komme oss inn mot opp, mot det checkpointet. Skifter jeg perspektiv to GoPro. Og så hopper vi. Nei, det gjør vi ikke. Not enough speed. Jeg synes det var nok høyde på den der her, ja. For å være helt ærlig. Men det her er jo så vilt. Det her er jo så utrolig vilt å gå med GoPro og greier også. Ja da, her skjer det. Åh, inni mappet og pakka. Men vi kommer oss jo opp dit nå. Gjør vi da? Nei, jo, vi kan ta og... Nei, det kan vi ikke ta og dø. Dette var en fiasko. Dette var selvsagt en fiaske. Spennende, spennende, spennende. Og da er vi tilbake her, vet du, den kjedelige fjellet her.
som ikke er noe spennende i det hele tatt. Men, det var vinterfest, skal du da finne. Vinterfest tror jeg finner ganske enkelt. Hey, her har vi en vi ikke har gjort. Balloon Hunter, gonna blow them all up. Ok, skal vi se, det her er jo spennende. Gonna blow them all up. Hva skal jeg gjøre da, tenk? Winterfest is under attack again. Suit up and battle the evil ETs threatening this great festival of ours. Ok, så skal jeg ta og bare krasje inn i denne ballongen her, altså av 20 ballonger. Ok, ja, ja, men det kan jeg sikkert ta og gjøre. Kjempe stilig, kjempe artig utfordring. Der, oh! Damn! Oh, damn, det her går fort. Det her går virkelig fort. Det her går fort, og det her er dårlig til. Det her var dårlig til. Det her var virkelig dårlig til, og jeg får ikke med meg en eneste ballong, eller? Det er bra de har så mange ballonger, hvis ikke så hadde jeg klart noe, så her har jeg mistet jeg. Åh, her klipper jeg så, åh, jeg klipper så mange her nå. Der ja, der ja, der ja, åh, oh, så mange, herlig. Hva trikser liksom for å treffe alle de ballongene her da? 18, 19 og... Nei, nei, det ene av det ene igjen, kødde du med meg! Jeg fikk, seriøst? Mm, jeg er nesten på grått nå, jeg kan ikke, og det her var så utrolig trist, men vi har i hvert fall gjort den. Da vet vi at vi klarer neste igjen nå. Da vet vi at vi klarer det. For nå går det mye bedre enn det gjorde forrige gang. Forhåpentligvis, jeg håper ikke det går bedre for, i hvert fall for min skyld, for jeg skal klare det her. Ok, men det her er jo ganske safe da. Det her er jo veldig safe da faktisk. Kjører jeg bare rett ned der, og så var det rett ned i deres stupet her, vet jeg. Da er 1, 2, 3, og så... Oh! God damn! Got him. Der. Han fyren her klarer skikkelig bra han her. I forhold til meg i hvert fall. Yeah da. Han her tror jeg har gjort det en god del gang faktisk. 16. Nei, skippen der. 17, 18, 19. Nei, og så akkurat ikke igjen. Åh, det er så nærme. Det er så nærme 19 igjen. Åh, det er så nærme, altså. Det er så trist. Andre gangen er kanskje 19. Fy flate. Ok. Nå, 20 stykker. Kom igjen nå. 20 eller flere. Dette skjønner det blir bra. Skjønner det går mye bedre, for nå kan jeg L-mappe. 6 stykker allerede. Kjempebra. Det går i hvert fall mot den bedringens vei, for å si det sånn. 12 stykker. Mye bedre enn forrige gang. Der, og så rett ned. Bang, bang, 19, og så 20, 21. Åh, det er bra. Det er bra. Jeg lurer på hva som skjer hvis vi klarer å ta opp alle sammen perfekt. Det lurer jeg på. Men, vi har klart over 20. Klart mange flere også. Klart 19 to ganger, og nå er vi på 30. 31, så det her skulle, 30 sikkert, så det her skulle vært i hvert fall et lett match for meg, som bare det. Try one, new personal best. Ah, nice. Herlig. Kjempeartig å skje. Kjempeartig. Yes, en boss. Yes. In that guy we also trust. Yes, cinematic. I've discovered who is behind the mysterious attacks on Winterfest. It's Dr. Chin, my arch nemesis. He sent an army. My arch nemesis, and he sent one of the an army of evil minions after us. Scum. Worked as a hero and sidekick to defeat them. Det skal jeg ta og gjøre. Oho, plutselig får vi da superdrakta. Yeah, Winterfest destroy minions with super savior. Bam, bam, bam. Og så bam, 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 bam. Kom an, klarer vi. Kom an, klarer vi. Bam, bam, bam. Det er 30 sekunder. Svarte som ønsket oss å ta den ballongen her da. Det var jo som bare hvordan vi ønsket det også. Åh, den der ser jeg. Den der er fett. Åh, den der er fett. Minions, ha det ikke vekk. Au, au, au. Det var vondt. Ah, 31, nydelig, vi er klart, det var på første forsøk, det er jo også utrolig, utrolig morsomt. Og da har vi gjort den, får vi en ny boss, hva får vi nå? Last jump in a hero, be one of the bricks in this one. Det er jo enda en hero. Mhm, ah, let's go homie. Every year they come looking for a title shot, and every year I send them home in a sling. Turn around and head back to Kansas, Dorothy. Turn around and head back to Kansas, brother. Okay, det skjer ikke. Lincoln Black, star of the cult midnight movies, massacre at Cabin Woods. Oh, det er en hockeyfisk eller under Space Ivy. Woo! Dette ser bra ut, dette ser rått ut. Dette ser utrolig morsomt ut. Bare gi meg utfordringer. Synes dere dette er morsomt, eller? Synes dere Winterfest er morsomt? Jeg digger Winterfest da, det her heter jo Winterfest.
synes det er dritartig. Jeg synes det er kjempeartig. Da er det å legge en kommentar om du synes det her er underholdende og ikke minst artig. Synes det er stenbra. Synes det er stenbra. Og level opp også. Oh! Nydelig. Herlig. Og så er det bare å komme seg til finish line. Der, ja. Try one. Enkelt. Barnemat. Lett match. Da går vi over til neste. Her er jo så morsomt, da får du Star Wingsuit, don't switch off your targeting computer. Oh, ok, vi har hacks også, har ikke det? This one's based on my favorite scene from the science fiction masterpiece Galactic Wars. Ah, han her er glad i filmen, vet du. Planet bombing run. Der. Der, åh, nærme. Det er så nærme. Åh, fy flate, hvor mange eksplosjoner er på hva. Og vi skal så langt ned. Hvor neste nå? Hvor neste? Den er langt ned ned. Den er langt ned med bakken. Fly close to ground. Nei, du må jeg klare å fly close to ground, ass. Kom igjen, 10.000. 8, 2. Kom igjen. Det er så nærme. Rett, åh. Det er noen sprekkende greier også. Oh. Forsvunnet han da. Ja, vi klarte det. Kjempebra. Stenbra. Jeg klarte faktisk helt uventet. Kjempeartig. Steinartig, altså. Det var kult. Det var kult, og det digger jeg. Det var morsomt. Det var kjempemorsomt. The stylish escape. Do or do not. There is no try, but do it with style. Det er kompis. Det skal jeg ta og gjøre. Jeg skal gjøre alt med style. Skal jeg la deg. Sånn. Herlig. Da kjører vi på Action Movies Trial 3. Herlig. Oh. Jeg var ikke forberedt på dere skytinga, dere skytelyten her, kom altså. Det var jeg ikke. Herregud, jeg har vært litt redd da, sånn at jeg bare dukker unna. Den der. Oh! Men den er nice da, den er jævlig nice. Den digger den, den er fet. Der. Au! Jeg var rett på blokken dere der også. Og det som er at vi må faktisk gjøre det her med snowboard da. Hvorfor kan det ikke være sånn at vi kan gjøre det også med ski? Det er jo like bra det liksom. Åh, vi må hoppe litt før det skjer, ja. Vi hopper veldig, veldig sent. Nei, jeg tror at vi hopper for tidligere, da, faktisk. Der, ja, der fikk vi bra hopp. Men vi landet ikke den så bra, da. Ta med der, da. Ja, da. Ouch. Ouch. Men det var ikke god, altså. Men vi kom oss gjennom. Gjorde vi. Fikk i alle fall next checkpoint. Og det er dere skytelyderen. Ja, fy for at jeg digger det spillet her så utrolig masse. Spesielt hundetest. Det er uten en del scenen her, så hadde jeg det så fett på lenge, ser jeg bare. Og så der hoppet. Nei, det hoppet litt før også, men nå. Her har vi byggjumpet. Her har vi. Der ja. Å, ja da. Å, ikke feil nå. Det gjør vi ikke. Steinbra. Steinartig også. Ok, da går vi over videre til neste. Dette er jo faktisk så utrolig morsomt. Beklager jeg, men ser hele tiden. Det er bare så artig. Ja, just har vi en. Ja, vi har seriøst en dinosaur på oss. En dinosaur. Åh, backflip. Så utrolig morsomt. Dette er lattes. Dette er så det skjer. Skjønne dinosauren. Dinosauren går amok, jo. Fy flate. Har ikke noen gang skjedd en flyvende dinosaur som gjør triks, eller? Flyvende triksende dinosaur. Det er sykt, ass. Det er sykt. Det er sykt, sier jeg bare. Åh, nå får jeg fort også. Eat goat dressed as T-Rex. Hvor mange skal ta da? Jo da, du må ikke feile nå, kompis. Du må ikke feile nå. Du må ikke feile nå. Nei, du må ikke feile nå, kompis. Du må ikke feile det. Du må ikke feile. Ha deg opp på benene igjen. Kom igjen, T-Rex. Kom igjen nå. Du er ikke klar over det her. Du må bare spise dem opp. Her da. Nam, nam, nam. Nam. Nam, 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 nam. Og der. Try failed. Fikk jeg try failed på den der, altså. Åh, det var ikke artig. 0 av 50 da skal vi ha. Det sto ikke 50 der. Gjorde det ikke. Vi fikk sikkert ikke 50. Ok, men da må vi få slowe litt ned. Så vi får med oss det meste. Her var det bare en, så det er ikke så veldig sikkert å ta den her også. Vi får ikke noen poeng her for noen triks, så det er egentlig ikke noe vits å ta den med. 13, 14, 15, 17. Her har vi tellinga også, så vi vet hvor mye vi ligger på. Vi har ikke tid for å feile noen, kompis. Det har vi ikke. Vi skal ha så mange som er mulig.
Og så går vi ned her, for her er det mest. Det går jo så i bestemmefart også. Det går ikke noe symbolfart dere her, nei. Nå skal jeg bare sikre for å klare det, for å gjennomføre det, liksom. For 6, ja da, vi klarer dere her nå. Ja da, frem til 2, frem til 3, frem til 5. Og 90 og 60. Da, vet du. You killed it, selvfølgelig gjør jeg det. Trial 1, new personal best. Yes, så bra. Ok, så da går vi over til neste her nå. Det er faktisk boss nå. Det er mot action movies kisten. Fast and famous, you don't ride to win. What do you ride for? Score about going through yeti rings. Ok, ok. Dette blir spennende, dette blir veldig, veldig spennende. Let's do this. I call this one the fire starter. You call this the fire starter, let it call it. Artig, utrolig moro. Ingen har slått scoren din. Seriøst, en bil, se for her. Se for her. Som vi laget av papp. Det er så morsomt. Det er så bra. Det er så lettis. Score by going through rings. Ok. Triksene her jeg gjør er jo ganske sykt også. Jeg skulle jo fått ekstra poeng bare for å gjort dem. Mener jeg da. Jeg skulle i hvert fall ha fått ekstra poeng for å da klart gjennomføre triksene her som jeg gjør. For dem er syke, ass. Men sånn 3-6 sånn, det synes jeg er egentlig ganske fett. Jeg skulle ønske jeg hadde klart det. Men jeg vet ikke helt hvordan jeg gjør det. Det var en ting jeg må lære meg i alle fall. Lære meg å ta 360. Men nå prøver vi. Nå kjører vi opp oppe her. Øy! Der fikk vi mange poeng, ass. Der fikk vi utrolig mange poeng også. Ta 200. Nei, vi stikker hjem med 100, vet du da. Vi stikker hjem med 100. Nei! Nei, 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 opp med deg, kompis. Opp med deg, opp med deg. Du har ikke tid. Nei, ikke stå der og gjør sånn her. Vær snill, please. Please. Please, vi skal bare score over 700 liksom. Men please da. Kan ikke fele nå. Kan ikke fele. Vi har i alle fall beaten your record, your GT boss. Shit, say. Oh, der ja. Ok, det var ikke så veldig bra på slutten her nå. Men jeg mener vi i alle fall vi klarer å vinne det her. Det tror jeg. Skal til finish line. 1000 av 700. Utrolig bra. Vi klarte det. Yes, herlig, da har vi i alle fall vunnet mot den bossen her, og nå har vi sikkert en ny boss, final boss, ja. Vi har en final boss, det er siste bossen. Ok. Come into my world, du mess with my team, make my best friend cry like the little girl, skin my, and now you wanna take my throne. Herregud, altså, det her er jo seriøst galskan, altså, herregud. Ok, men nå kjører vi. The throne. Jeg skal slå han. Defeat the beast. Ok, så vi skal ta og slå rekorden hans da. Ja, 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 ok. Må den beste karen vinne, skulle du si. Der da, jeg mente jo ikke å stoppe da, kompis. Jeg mente ikke å stoppe opp da. Jeg mente selvfølgelig å slowe ned litt randet. Det var jo det jeg selvfølgelig har ment. Det var ikke det der jeg mente heller. Det var da fælt da. Jo da, du må overleve det her nå, for vi skal ikke ta opp det her, kompis. Nei! Jeg popper opp det, ja. Ok, vi kom oss før den da, i alle fall gjorde vi forrige gang. Eller første runden. Nei, du, jeg var ikke akkurat der, ok, jeg vet. Friendly, pss. Rett på siden av han, og rett der, ja. Ja, ok. Den greie, vi kjører på nå. Ja, krasjen der. Åh, du, jeg så glad der, så glad der. Sykt, ass. Nei, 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 der da, checkpoint, nydelig. Jeg vet ikke hvordan jeg kan komme tilbake til liksom det samme checkpointet. Nei, nå er det sånn stenger. Jeg hater stengeren her. Stengeren her er det verste jeg vet. Men, jeg skjønner at jeg klarer det ganske bra. Åh, ja, det går bra. Det går faktisk ganske bra. Der da. Åh, der er det så fett. Finishland allerede. 6, 5, 4, 3, 2. Jeg vant. Jeg vant. Jeg vant. Du har vant.
Jeg vant! Winterfest jellekostyme, jeg vant! I alle fall, tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så gjerne å legge en tommel opp. Ta gjerne å kommentere, ta gjerne å abonnere, ta gjerne å følge meg på Facebook, ta gjerne å følge meg på Instagram. Ta gjerne å legge meg til på Snapchat, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Snakkes i morgen med en ny video, ok? Ha bra!